Nå står jeg foran en klissny båt, messens mest spennende båt her på Orust. Det er ikke en X, men en helt ny Arkona. Arkona 50, designet av Nils Jeppesen, Exos designer. Og her kan du se at det er veldig store likheter med Exos. Du kan si at designeren, han har tatt med seg sin stil videre. Jeg tenkte at den stilen var på grunn av dataprogrammene han brukte og sånne ting, at det lignet veldig når jeg så tegningene. Men også eksteriørt, når du ser båten i virkeligheten, både underdekk og overdekk, så får jeg en veldig Exos-følelse. Og det er også fordi at nå Arkona har gjort om stilen under dekk. Eksteriørstilen er mer lik Exos. Du ser det på skap, du ser det på detaljer, du ser det egentlig overalt. Men det er ingen dårlig nyhet. Exos lager fantastiske båter, og det gjør også Arkona. Så her har du en fusjon mellom egentlig Arkona og Exos. Stilen er blitt mer europeisk. Femtefoteren er innredet i eik, og finishen er god. Volumdisponeringen er også nær optimal. Det oser kvalitet. En i øynefallende detalj er hyller i hovedskottet. Disse gir et elegant, indirekte belysning og er en fin plass for TV-en. Hyllene i seg selv er helt verdiløse på sjøen, og pyntegjenstandene som er vist frem på utstillingen vil bli kastet rundt i første bølge. Arkona 50 er større båt enn X4.9, og planløsningen er mer lik som på den større X5.6, men med ett mindre bad. Du kan til og med få den nye Arkonaen med en øy i byssa, slik som du finner på den store X-båten. Akterlugarene minner også om X, med en bred køye som kan splittes. Båtens størrelse gjør det mulig å plassere tanker under dørken i salongen. Det gir en bra vektfordeling. Kartbordet er plassert 90 grader på fartsretningen. Det sparer plass, men i disse dager med hjemmekontor, så ville et tradisjonelt kartbord vært bedre. Femte fot er en stor båt. Dette her er en litt mindre racing enn tidligere Arkonaer. Arkona 465, den er bygd i ren karbon. Denne her er bygd i glassfiber med vinylester. Den har en større bredde i forhold til lengdeforhold. Så den er bygget for mer komfort. Båten er bygget for å kunne bli håndtert av to mann. Her har de plassert vinsjene helt bak i kokpiten, hvor romannen er. Kjempefint for kystseilas. Ikke så bra for havseilas, etter min mening. Jeg mener at fallvinsjene skal være på hyttedekk. Det er der man er. Man seiler med autopilot når man seiler på havet, og når det er tøft, og da vil man ikke være bak. Man vil være foran i kokpiten. Stå godt beskyttet bak sprayhuden. De har gjort mye jobb for å få dekket veldig rent. Alle tau er ført under dekk, og det liker jeg veldig godt. Også tackline er ført bak til kokpiten under dekk. Arkona har valgt også å gå for Johnmast på 50-foteren. Ellers har Arkona alltid brukt selen. Johnmast leverer master med rod. 880 000 euro uten moms koster Arkona 50. Det er mye penger, og sammenlignet med X4.9. så er det nesten 2,5 millioner mer. Men det er også en større båt, mye mer fyldig forskipet. Så for større lugarer, større eierlugar. Det er mer seil. Men X-en har en tyngre kjøl. Og har også et skrog bygget i epoksy.